Hallo Løken, og velkommen til en ny serie jeg skal ha på denne kanalen egentlig. Og i den serien går ut på, det er at jeg har fått en liten utfordring moren min har gitt meg. Og det er å ta vare på et annet grønnsaksplante, eller fruktplante, whatever. Så jeg tenkte bare, det høres som en kul utfordring da. Så da er det greit å bare ta det sånn. I dag er det faktisk 1. mars. Og det er den dagen utfordringen starter. Så utfordringen går på, det er å plante og høste et eget grønnsaksplante eller et eller annet. Så, ja. Det ser ut som en veldig bra utfordring. Så det blir til en serie etter hvert da. Ja, hvis du lurer på hvorfor jeg er kledd ut, så skal jeg snart ut og gå bort til Hageland, så får vi se hva vi finner egentlig. Dette blir et veldig fint prosjekt, altså. Så, hvor er du? Så da tror jeg vi bare stikker opp til Hageland, da. Alright, da går vi da. One eternity later. Ok, folkens. Da har jeg faktisk vært innom, og så vært innom Nå har jeg faktisk vært hos Hageland og kjøpt det jeg trenger for å ha på det prosjektet. Jeg kjøpte nemlig en liten tomatplante. Og nå skal jeg vise dere hvordan jeg skal forberede meg til det jeg kaller seg for prosjekt tomatplante. Synes jeg er en veldig bra titel, eller? Så skriver den i kommentarbildet. Alright, jeg får bare ta av filmene, og så er det bare å gjøre sånn. Alright, nå skal jeg vise dere hva jeg har kjøpt fra Hageland. Skal vi se. Ja, så det er en liten tomatplante innunder her. Skal vi se. Den bare henger den inne her. Skal vi se. Vanlig tomatplante. Så da skal jeg plante den lille. Jeg hadde jo en potteplante da, som er mye større, men det blir litt for mye plass for det her, gitt. Nå, så derfor så skal jeg bruke melkekartong. Og den har jeg faktisk skylt, hvis jeg lurer, så skal vi se. Det skal være rundt her. Jeg satser på rundt her, ja. Jeg må sørge for at det er nok jord inni her, da. Det ser greit ut da, jeg bare søker for at denne selve stilken er rettet opp, så i tilfelle det skulle falle ned, så hopper jeg rettet opp igjen. Ganske kult, ikke sant? Så da må jeg bare finne en passende vindu der det er mye sol. Så nå, jeg vet nøyaktig hvor jeg skal plassere den. Ja, da har jeg ryddet opp etter meg, og der fant jeg en utrolig flott sted i vinduet, ikke da? Der det kommer mye sol og skinner inn på den lille planta her. Også er det ingenting å huske. Må huske å gi den mye vann. Sånn.
sånn gi en opplæring. Så jeg kommer til å ta, noen sidebilder gjennom uka her, så kan jeg oppsummere på hva som har skjedd egentlig. Men dette her bare dag 1, så jeg kommer til å spille 10 sekunders videoer gjennom uka her, så kan jeg forklare litt på, så kan jeg oppsummere denne uka her. Men vi får vel bare vente og se. Prosjekt Tomatplante i gang. Så hvis jeg har lyst til å følge med på utviklingen på min tomatplante, så det veldig viktig at dere abonnerer på denne kanalen, og så følger med på utviklingen. Så det var det. Tusen takk for at dere har sett, på denne intro-sekvensen for prosjekt Tomatplante. Trykk gjerne like på videoen, og så abonner hvis dere er ny, og så snakkes vi i en annen video. Ha det bra! We'll be right back.